Ja, det ser ut til å bli enda en nydelig morgen her i byen. Innbyggerne vrommer hit og dit på vei til jobb og forbereder seg på en deilig normal dag. Akkurat som i går. Hei, Tore! Lulu, kan du preke? Nei, dummen! Her oppe! Hei, Silje! Og der har vi fiskebåt Fred, som drar dagens fangst i land. God morgen, Fred! Hva? Prata nettopp den fisken? Her borte, Fred! God morgen, Tommy! Så de røde skal til det blå huset, de gule skal til det grønne huset, og de blå skal til det røde huset, forstått? De røde til det gule huset, og de grønne til det blå huset. Nei, røde til blå, gule til grønt! Dette kommer til å bli en lang dag. De eplene blir fantastik, Fredrik. Merci, mon ami. Kan du ikke gi meg et stykke eplekake når jeg er ferdig? Eller tre? Ja, alle i byen jobber definitivt hardt. Eller jobber knapt. Ikke sant, Robert? Jeg sa, ikke sant, Robert? Ja, innbyggerne i byen lærer så lenge de lever. Selv vår egen katastrofenes mester, katastrofekråka. Det ser ut som katastrofekråka har lært at bananskall er ganske glatt. Bra, katastrofekråka! Du unngikk det glatte bananskallet med stor... Hei, Silje! Pølsene mine! Få meg ut herifra! Så mange pølser! Du er store! For en avslappende dag! Jeg vil ikke ta munnen for full, men kanskje det ikke blir noen utrykninger i dag? Det er nødmeldingssentralen. Peder! Jeg og den store munnen min. Ja? Jeg forstår. Hør etter! Det er en pølsehaglestorm nær Petters vogn. Det er redningstid! Jeg elsker en god grillfest, men dette er latterlig. Jeg kommer meg ikke ut! Disse pølsene her er ute etter meg. Hvordan får vi ryddet veien, Birgitte? Jeg tar saken, Peder. Kom igjen, Betty. La oss sørge for at pølsene ikke gir andre problemer. God idé. Bra jobba, Birgitte. Jeg får i gang trafikken. Ok, Ronny. Bare rygg. Ok, Peder. Kan jeg få litt hjelp? Inger, nå er det deg. Og så graveren. Tusen takk. Vi hadde aldri kommet løs uten deres hjelp. Birgitte og Peder har sørget for at byen er trygg enda en gang. Samtidig, borte på rådhuset, har den fantastisk talentfulle herr ordfører det utrolig travelt med... Hva er det egentlig han driver med? 50 fremragende år! Det er vanskelig å tro at jeg har vært byens ordfører så lenge. Og for en utrolig fest innbyggerne holdt for meg i går kveld for å feire det! Og for et utrolig rot jeg etterlatt! Men takk for at du hjelper meg å rydde opp, Søren. Det er det jeg er her for, herr ordfører. For en fin gave innbyggerne ga meg. En lekemodell av meg. De vet definitivt hva jeg liker. Du er en morsom liten ordfører. Du er en morsom liten ordfører. Morsom liten ordfører. Morsom liten ordfører.
sånn, nå er det rent. Vi ses her, ordfører. Se senere, Søren. Takk. Hei, herre ordfører. Peder og Birgitte. Jeg hørte sirenene. Er alt i orden? Bare en trafikkork forårsaket av at det regnet pølser. Du vet, det vanlige. Fremragende! Bare fortsett. Farvel, herre ordfører, og gratulerer. Fremragende arbeid. Og det hadde aldri gått så bra hvis ikke jeg hadde... hvis ikke jeg hadde... Vent nå litt. Hva har jeg gjort? Birgitte slukker branner. Peder holder ro og orden. Søren plukker opp søppel. Hver eneste innbygger har noe viktig å gjøre. Alle innbyggerne. Bortsett fra meg. Kan det stemme? At jeg er ubrukelig? Jeg er ubrukelig! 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 Humf og fnys! Ubrukelig er én ting herr ordfører nekter å være. Alle trenger et formål, og jeg skal finne mitt, om jeg så må reise verden rundt. Mini herr ordfører tar imot en beskjed. Kjære innbyggere, ettersom byen fungerer så godt uten meg, skal jeg dra på et eventyr for å finne mitt sanne formål i livet. Og mens alt i byen går som en velsmurt maskin uten ham, drar herr ordfører av sted. Når Peder og Birgitte kommer innom for å hilse på ordføreren, finner de kun mini-herr ordfører-leken. Kjære innbyggere, ettersom byen fungerer så godt uten meg, drar jeg ut på eventyr for å finne mitt sanne formål i livet. Men ta det med ro, jeg kommer tilbake på besøk en dag. Lykke til i mellomtiden! Farvel, kjære venner! Jeg kan ikke tro det. Herr ordfører kan da ikke bare forlate oss, kan han? Han kan visst det, for han har nettopp gjort det. Vel, hvis han trenger å finne formålet sitt, så må vi la ham gjøre det. Du har nok rett. Og han sa tross alt at han ville komme tilbake en dag. Birgitte? Tenker du det samme som meg? Hvis herr ordfører er borte... Hvem skal være ordføreren vår nå? Ok, innbyggere. Tiden er inne. Hvem vil nomineres til å bli byens ordfører? Kom igjen, folkens. Vi er nødt til å velge noen. Hva med deg, Sofie? Du driver dyrehagen. Hvorfor ikke byen? Drive byen? Beklager, Peder. Da ville jeg måtte passe en hel gjeng med ustyrlige dyr. Og dyrehagen. Beklager, jeg har simpelthen ikke tid. Vel, men hva med deg, Preben? Jeg må levere posten hver dag. Det er jo mer nok ansvar allerede. Tommy? Jeg skal jo taue bilene. Tore? Petter? Vær så snill. Ja, noen må stille opp som ordfører, selv om dere alle har jobber. Jeg har ikke noe jobb. Jeg har sett herr ordfører være herr ordfører i årevis. Jeg kan absolutt klare det. Ja, da må du bli valgt først. Hvordan blir jeg det? Vel, du trenger et valgløfte. Men det er lett. Innbyggere i byen, hvis dere alle sammen stemmer på meg, så lover jeg å vinne. Da er det visst enstemmig. Katastrofekråka er vår nye ordfører. Yippee! Dette kommer til å bli så gøy. Og min første oppgave blir å finne ut hvorfor jeg lukter sylta agurk. Imens har herr ordfører dratt ut på sitt store eventyr for å finne formålet sitt. Som jeg gleder meg til å sette dekkene i noe nytt! Til å få motoren opp i turtall! Men først, drivstoff! Si meg, har du hørt nyheten? Byen har valgt en ny ordfører. En som kalles Katastrofekråka. Katastrofekråka? Men det... Ja, det gjør vel ikke noe. Byen går helt av seg selv. Såpass har jeg da lært. Hvorfor kaster jeg bort tid på å tenke på det? Jeg har mine egne utfordringer å glede meg til hvis jeg skal finne formålet mitt her i livet. Dessuten, hvor mye skade kan ordføre katastrofekråka volde?
Peder, Birgitte, det er brann hos ordfører Katastrofekråka. Det er redningstid! Brann! El! Det er et infernalsk inferno! Brann! Brann! Trenger dere hjelp, Birgitte? Ja, takk! Godt samarbeid, medborgere. Katastrofekråka? Jeg mener, ordfører, hva skjedde? Jeg aner ikke. Jeg gikk og passet mine egne saker og gjorde meg klar til seiersfesten da papirgirlanderne jeg hadde hengt opp over fakkelene plutselig gikk opp i flammer! Det gir ikke mening! Papir må alltid holdes unna flammer, Katastrofekråka. Det blir du nødt til å lære hvis du skal bli en god ordfører. Ha, det blir jeg. Bare vent og se. Jeg venter og ser. Men jeg holder ikke pusten. Ja, hvor mange ganger blir det redningstid, mon tro? Ute på veien tar herr ordførers reise en ny vending. Når han oppdager... Et sirkus? Så spennende! Kanskje jeg hører til der? Sirkuset, her kommer jeg! Makler! For en styrke! Haha! Og komedie! Og spenning! Pass på! Ta-da! Det var forbløffende! Det er en del av nummeret. Jeg heter Tutu Truls. Hva bringer deg til sirkuset på denne fine dagen, fremmed? Jo, jeg prøver å finne meg selv. Finne deg selv? Står ikke du akkurat der? Jeg mener jeg prøver å finne jobben som jeg er best egnet til. Litt av en tilfeldighet. Jeg leter etter en partner til linedansenummeret mitt. Har du lyst til å prøve? Ja, jeg er jo her for å finne meg selv. Kanskje er jeg der oppe? Herre ordfører, kan du høre meg? Hva? Hvor i huleste er jeg hen? For en fare! Truls, hva skal jeg gjøre? Hold hodet ditt rett! Hvilket hode? Og sett den ene foten foran den andre. Hvilke føtter? Strekk ut armene for balanse. Armer? Hvilke armer? Det var det mest spektakulære fallet jeg noen gang har sett. Min herre, du er ansatt. Mange takk, Truls. Men jeg tror ikke dette er jobben for meg. Jeg får vel bare lete videre. Vel, lykke til. Og hold hodet hevet. Hvilket hode. Herr ordfører kjører av sted, mens han blir betraktet av en bil med suspekt utseende. Hvem er denne fremmede? Og hva pønsker han på? Ei, for ei stilig kjære. Godt med disponibel inntekt, tenker jeg. Kanskje jeg kan hjelpe ham å disponere den. Vær forsiktig, herr ordfører. Nei, et nytt hull i veien. Hvis det ikke blir ordnet, så blir det enda større og farligere. Bananene blir ødelagt! Det der var nære på. Jeg bør nok si fra til den nye ordføreren. Dette er supert! Her er jeg, selveste ordføreren, og gjør alle ordførertingene som ordførere gjør. For eksempel... Hva gjør egentlig ordførere? Hei, kan vi ikke kikke på du og Tube? Der må det finnes en video om hvordan man er ordfører. Ah,
God idé, Robert. Skal vi se her. Du også kan fly en jumbojet. Du også kan bygge en tidsmaskin. Ah, her har vi det. Du også kan bli en ordfører. Aha, skru den på. Har du noen gang ønsket å styre en by, lede en landsby, hjelpe en grend? Ja da. Beundrer du enhver ordfører du møter? Jeg har kun møtt én, så ja. Da har du flaks, for nå kan du også bli ordfører. Ja! Vent, jeg er allerede ordfører. Hva skal jeg gjøre? Så len deg tilbake, slapp av, og nyt denne 6 timers gjennomgangen av en ordførers plikter. Vent litt. 6 timer? Våkne opp, folkens. Og det er alt du trenger å vite for å være ordfører. Unntatt din aller viktigste plikt som ordfører. Katastrofekråka, våkne! Han skal til å fortelle deg det aller viktigste en ordfører gjør. Å vedta lover. Ja, det er en ordførers jobb å vedta nye lover som bidrar til at hans eller hennes by drives trygt og godt. Ja, nettopp. Jeg må lage noen lover. Men husk nå på, hva enn du gjør, må du ikke... Batteriet døde? Pizzaen. Herr ordfører? Hovedgata er full av hull. De må fylles med en gang. Min første prøve som ordfører. Ok, hva skal vi fylle dem med? Vaniljekrem, sjokoladepudding. Og jeg har det! Kattunger! Kjære katastrofekråka, vi fyller dem med kjære. Kjære, kjedelig. Å, det stinker! Glem det med å fylle hull. Jeg skal lage noen lover, noen skikkelig morsomme. Katastrofekråka, du burde virkelig lytte til graveren. Han er ekspert på veier. Jeg ble ikke valgt til å lytte. Jeg ble valgt til å lede. Takk, venner, men vi er ferdige her. Jeg skal skrive noen morsomme lover. Morsom liten ordfører. Morsom liten ordfører. Morsom liten ordfører. Takk. Jeg rødmer. Peder og Birgitte blir mer og mer bekymret for katastrofekråkas evne til å styre byen. Men hva kan de gjøre? Jeg vet ikke helt, Peder. Katastrofekråka som ordfører gjør meg litt nervøs. Husker du den gangen han tok feil av håndsåpe og superlim? Han var limt fast i seg selv i en uke. Og den gangen han fylte hoppeslottet med helium. Han svevde nesten helt i månen. Vi bør nok holde øye med ham, for byens skyld. Og kanskje for verdens. Det fungerte ikke for ordføreren ved sirkuset. Kanskje han har mer hell senere. Det ser ut som en pittoresk søvn i liten by. Etter fallet fra linen kunne jeg trengt en stille og rolig... Det var i all verden! En racerbane? Unnskyld, jeg så deg ikke! Hei, vent litt grann! Du er ikke en av våre faste kjørere! Hvordan endte du opp på banen min? Jo, jeg svingte til venstre ved den gamle rulleskøytebanen, og så... Det forklarer saken! Du svingte feil! Ok, velkommen til Ronjas radikale resebane! Jeg er Ronja Resebil! Resebil? Kanskje det er meningen at jeg skal være en resebil og vinne løp hele dagen? Kun en måte å finne ut av det på! La oss se hva du duger til! Kom igjen, du kan kjøre fortere enn det der! Ned med snuta! Frem med dekkene! Få i gang stemplene! Jeg gjør det! Jeg kjører løp! Jeg kan kjenne vinden på panseret, asfalten under hjulene. Jeg har aldri følt meg så levende. Og jeg vinner. Nei du. Kom igjen nå, få bagasjerommet i gir. Jeg har sett 3 hjulsykler som kjører fortere enn deg, med flate hjul. Ok, Ronja, se på dette. Pass på! Der kommer svingen! Følg nøye med! Og en ting til! Ha det på banen! Ta meg hvis du kan! Kjære, jeg klarer den ikke! Dekkene, de sklir ut! Oh.
igjen. Din første utforkjøring. Gratulerer. Skjer det ofte? Ja da. Du kan ikke være en racerbil uten å kjøre utfor en gang iblant. Jeg beklager, Ronja, men jeg er redd for at jeg rett og slett ikke er bygd for å være en racerbil. Mitt stakkars tak tåler det ikke. Men takk likevel. Det var et eventyr jeg aldri vil glemme. Så fort hodet mitt slutter å dunke. Hei, hei! Jeg skjønner. Hvis du ombestemmer deg, så vet du hvor du finner meg. Ja, racerkjører er han i hvert fall ikke. Men han må jo være rik. Jeg mener, han går jo med monokkel. Best jeg følger etter ham. Samtidig holder ordfører Katastrofekråka full fart og er fast bestemt på å lage så mange lover som mulig. Jeg vet ikke, Katastrofekråka. Er du sikker på at dette er den beste måten å lage lover på? Selvfølgelig. Alle er mest glade når de har det gøy, ikke sant? Ja, jo, det er vel det. Så da må jeg sørge for at lovene også er morsomme. Vent og se, Robert. Innser ikke Katastrofekråka at lover er regler som er til for å passe på folk og sørge for at ting går knirkefritt? Ser du? Vi har fylt hatten med bilder av morsomme ting. Nå trekker vi dem bare ett av gangen, og voilà! Ny lov! For eksempel... En blomst, en lastebil og en banan. Hva betyr det? Det er enkelt. Alle blomsterbiler må bruke bananer som vindusviskere. Wow! Det virker! Du laget en lov! En morsom en! Ikke sant? Hør etter, medborgere! Jeg har nettopp vedtatt en ny lov. Hvis du er en blomsterbil, må du bruke bananer som vindusviskere. Flaks at jeg ikke er en blomsterbil. Du ser bra ut, Betty. Jeg vet ikke helt, jeg er Katastrofekråka. Beklager, Betty, men en lov er en lov. Ny lov. Fisk, hat, solnedgang. Flott. Alle må bruke en fisk som hatt etter solnedgang. Dere bør sette i gang, medborgere. Solen går ned om en time. Dere må alle kjøpe fisk. En ny dag gryr, og borgerne i byen gjør sitt beste for å innrette seg etter Katastrofekråkas nye lover. Og ettersom det er Peder og Birgittes jobb å sørge for at alle følger loven, begynner de å innse at de får det veldig travelt. Peder, må jeg virkelig beholde disse bananene som viskere? De er helt modne, og når jeg rører på dem, smører de bare banan utover ruta mi. De gjør meg mer skitten. Dessverre, Betty. Sånn er loven. Det er ikke noe jeg kan gjøre. Ha meg unnskyld, Betty. Ronny! Jeg blir nødt til å stoppe deg. Hva er galt, Peder? Det er etter solnedgang, og du har ikke en fisk på hodet. Jeg beklager, Ronny, men jeg blir nødt til å gi deg en kiling. Mener du ikke en bot? Nei, en kiling. Katastrofekråkas idé. Han sa det var morsommere. Dagen etter har byens problem med hull i veien blitt enda verre. Mon dieu! Så mange ull i veien! Nei! Nei, men hvorfor stopper du meg nå, Peder? I dag har jeg jo en fisk på huet. Ja, men det er tirsdag. Tirsdag etter soloppgang må du ha på en isvaffel. Ok, jeg lar deg slippe denne gangen. Men neste gang må det være du som har isvaffelen på. Ikke fisken. Den er grei, Peder. Takk. Ba jeg seriøst nettopp Ronny om å sette en isvaffel på hodet? Jøye meg, dette begynner å bli latterlig. Tøff dag, Peder. Hvordan gjettet du det?
Katastrofekråka sprøe lover slår til igjen. Jeg vet ikke, Birgitte. Jeg er glad for at katastrofekråka har det gøy, men... Lovene han skaper kaos. Ja, hvordan visste du det? Følg etter meg. Anne har fått klager på katastrofekråkas lover i hele dag. Der, se der borte. Nei, pass på hvor du kjører da. Jeg beklager, jeg så deg ikke. Det ser ikke trygt ut. Mens du var ute, vedtok katastrofekråka en lov som sier at gule biler må kjøre på to hjul, og blå biler må kjøre baklengs. Pass deg! Hva foregår der? Grønne lastebiler må ha en katt på hodet, og alle må lukke øynene i 8 sekunder når de hører et bilhorn. Å nei, vi må stoppe dette. 7, 8. Ok, Peder, du tar nordsiden, så tar jeg sørsiden. Rap, rap, bip, bip, Birgitte. Rap, rap, bip, bip, Stine. Vi må si rap, rap, bip, bip i stedet for hallo nå. Dette har gått for langt. Samtidig kjører ordføreren gjennom nabobyen, trist og motløs. Han har ikke funnet kallet sitt verken på sirkus eller på resebanen. Kanskje han bør prøve noe roligere? Kanskje det er meningen at jeg skal ha en normal jobb uten så mye som skjer. Men hva? Slå på den så den står. Bygger gjerder så fort det går. Maler dem hvit, ellers får jeg tyn. Jeg gjerder inn hele byen. Skulle-di-bap-bum. Neimen, for et vidunderlig stykke håndverk. Åh, tenk å bygge noe med mine egne 4 dekk. Og her kan jeg umulig lande på hodet. Unnskyld meg. Jeg drev og beundret arbeidet ditt, og jo, kan jeg hjelpe til med å bygge gjerdet? Du forstår, jeg har prøvd å finne ut hva det er jeg skal være, og kanskje jeg er tømrer? Ja, takk. Tømrerteamet sier aldri nei til en hjelpende hånd, eller dekk. Skal vi se. Åh, du kan sage noen av de plankene. Fremragende. Sage dem med hva? Med hva? En sag, så klart. Åh, forstått. En haug sagede planker kommer straks. Å, villen. Jeg skal bare rydde opp. Jeg har vist hamnet i en liten knipe. Ikke noe problem. Det fikser jeg. Unnskyld, team! Men jeg landte i hvert fall ikke på taket denne gangen. På tide at Luskeleif rykker inn. Dette er forferdelig. Jeg finner aldri ut hva jeg skal være. Psst. Hei, du ser ut som en bil som trenger en venn. Ja, jeg. Hva med å fortelle meg om alle dine problemer, så føler du deg så mye bedre. Hva sier du til det? Jeg vet ikke. Moren min sa alltid at jeg skulle holde meg vekk fra fremmede biler i smug. Ja, rett etter det så sa moren din til meg at hun bare tøller. Gjorde hun? Ja, men... Da kom igjen. Du ser ut som en mann som treffer kloke valg. Der tar du helt feil, mystiske fremmed. Jeg kan ikke gjøre noe riktig. Ja, jeg er så mislykket at jeg lot katastrofekråka ta av som ordfører, og... nei! Jeg fikk ikke engang fortalt ham at han må låse byens pengeskap. Pengeskap, hæ? Hvor ligger den byen? Jeg kunne tenkt meg å rane. Besøke den? Ja. Dette føles ikke bra, herr ordfører. Besøke den? Vi elsker besøkende. Ja, den ligger rett der. Du, jeg fikk aldri navnet ditt. Navnet mitt? Jeg heter Luskeleif. Hyggelig å møte deg. Luskeleif? For et usedvanlig navn. Det er fransk. Et mer tillitsvekkende navn har jeg ikke hørt. Ja. Du skulle til å fortelle meg hvordan man kommer seg til byen din, husker du? Du kjører bare over den broen, svinger vestover og følger veien mot horisonten.
Du kan ikke unngå den. Hei, så bra. Jeg vil veldig gjerne få ranet litt. Jeg mener, sett litt mens jeg er der. Jeg kunne veldig gjerne tenke meg å se, jeg vet ikke, det pengeskapet ditt. Selvfølgelig. Du finner pengeskapet bakerst i banken, som ligger i hovedgata. Kom innom når som helst. Det er fullstendig ubevoktet. Ser du det? Men ikke si det til noen. Jeg vil ikke at den informasjonen skal havne i feil hender. Nei, selvsagt ikke. Jeg trengte virkelig å snakke med noen. Takk, Luskeleif. Bare hyggelig, og det går nok bra, min venn. Det er jo ikke sånn at en luskende fremmed kommer til å utnytte deg og rane byen din. Han katastrofekråka-fyren tar seg av alt. Du har rett, Luskeleif. Jeg må stole på ham. Men takk for at du lyttet. Nå kjører jeg. Farvel! La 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 la, det stemmer. La la, Leif skal bli styrtrik. I byen hjelper Peder og Birgitte til med å utbedre skadene fra de nye lovene. Det ser ut til at lovene fører til mye mer arbeid. Birgitte, hvordan prater vi med katastrofekråka om dette? Vi kan begynne med å forklare hva som skjer her ute. Vi må overtale ham til å prate med erfarne folk når han vedtar lover. Ja, før de sprø lovene hans river byen i fillebiter. Herr ordfører, vi er nødt til å ta en prat. Et øyeblikk, Peder. Å, skal vi se der. Den nyeste loven, ta-ta! Den sier at kun roboter og rosa kjøretøy kan jobbe på nødmeldingssentralen. Vent, kun roboter og rosa kjøretøy kan jobbe på nødmeldingssentralen? Men hverken Peder eller jeg er roboter eller rosa kjøretøy. Så det vil si... Sparker du oss, katastrofekråka? Hva? Nei, jeg ansetter bare andre i de jobbene dere hadde for et sekund siden, og nå ikke har. Jeg er lei for det, folkens, men en lov er en lov. Det er ikke noe jeg kan gjøre. Katastrofekråka, nå er det nok. Du trenger hjelp til å lage lover. Hjelp? Jeg er byens borger nummer én. Jeg kan ikke be noen om hjelp. Men... Ta det med ro, venner. Dette blir bra. Nå får dere all verdens tid til å prøve noe nytt. Hei, husker dere hvordan jeg ble ordfører? Kanskje dere kan jobbe med å bli meg? Flott, da er det avgjort. Hils på den nye politibilen og brandbilen. Er vi det? Selvfølgelig er dere det. Du er en robot, og du er et rosa kjøretøy, ikke sant? Men... Kom, Birgitte. La oss kjøre. Lykke til, dere. Peder og Birgitte er sparket, og Robert og Kari overtar jobbene deres. Mille omvendte rolle. Hva kan skje nå? Katastrofekråka, jeg vet ikke hvordan man har politibil. Det er enkelt. Jeg har sett det på du og Tube. Når det er problemer, så slår du på sirenen. Så gjør alle som du sier. Dette blir gøy. Og jeg? Jeg vet ikke hvordan man slukker branner. Hvis du ser en brann, så spruter du bare vann på. Her, hva skulle vel kunne gå galt? Stopp! Stans! En av gangen! Ja! Slå på sirenen! Det stemmer! Tut selv! Redningstid! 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 Jeg sa redningstid!
tid! Luskeleif har dukket opp. Og der Luskeleif kjører, følger alltid problemene etter. Wow, det foregår noe merkelig her. Men jeg bryr meg ikke, så lenge pengene deres ikke er merkelige. Så, hvor er den nøkkelen? Jeg må nok gjøre som dem. Hei, jeg heter Leif. Du er en kjempeflink danser. Takk. Jeg kan alle de nyeste trinnene. Du, jeg er ordfører i en annen by. Vi trenger en ny nøkkel til pengeskapet vårt. Så jeg vil gjerne se deres. Så jeg vet hvilken farge vi skal male vår. Vet du hvor jeg kan finne den? Vel, hvis noen vet det, så må det være herr ordfører. Jeg mener, herr ordfører katastrofekråka. Jeg så han følge etter Inger Isbil. Han elsker is. Takk, jeg må stikke. Ha det. Ha det. Hei, det var ikke snilt gjort. Det der var jammen nære på. Unnskyld, går det bra? Kan du flytte deg? Jeg mener, jeg har det fint, takk. Du, jeg er på vei til å rane. Jeg mener, møte den nye ordføreren. Vet du hvor han er? Han er litt vanskelig å finne, men han drar alltid tilbake til rådhuset for ettermiddagsluren sin. Kom, jeg kan vise deg. Her er det. Og der har vi ordføreren. Se senere. Dabirabirabiru. Jeg er jammen glad for at jeg vedtok en lov om at ordføreren får gratis is. Og en lur hver dag. Perfekt. Kråka drar til drømmeland mens jeg tømmer pengeskapet og kjører av sted til pengeland. Unnskyld meg, ordfører. Den lille... Det var jammen morsomt. Takk skal du ha. Beklager det med isen, men du skremte meg. Kjenner jeg deg? Jeg er en av herr ordførers venner. Da er du også en venn av denne herr ordfører. Oi, du ser trøtt ut. Kan du ikke legge deg ned på og ta en lur? Det er en god idé, fremmede. Hva var det du sa at du trengte? Herr ordfører fortalte meg hvor mye han savner å ha nøkkelen til byens pengeskap klirrende i lomma si. Han føler seg ikke viktig uten den. Ordfører, viktig nøkkel. Ja, herr ordfører vil låne den. Jeg kan gi den til ham. Nøkkel. Pengeskap. Våkne opp, katastrofekråka. Luskeleif har skumle planer. Hallo, katastrofekråka. Har du sovet her hele natten? Hva? Jeg har visst det. Jeg drømte om en av herr ordførers venner. Ok, men siden du er her, kan du vennligst åpne pengeskapet? Klart. Flott. Jeg trenger penger til dagens blomsterleveranse. Det er ikke noe problem, for denne rakkeren er full av ingenting! Det er nødmeldingssentralen. Ja? Ok, over og ut. Hør etter, det har skjedd et ran på rådhuset. Det var interessant. Hva har du tenkt å gjøre med det? Jeg? Dere to må dra og fange tyven. Nå! Men vi vet ikke hvordan man fanger... Jeg sa redningstid! Der kjører det nye redningsteamet. Det blir vel heller dem som trenger å bli reddet. La oss se hvor de er på veien. Se de hjulsporene. En ledetråd. Godt observert. Men vi burde la Robert og Kari gjøre jobben sin. Shh, nå kommer de. Ja, da er vi her. Hva i huleste er det vi leiter etter, da? Alt som virker mistenkelig, tror jeg. Hvorfor spør du meg, da? Kjære. Hei, vent. Der borte. Den døra står jo på vidt gap, jo. Du vet godt hva det betyr. Hva? Noen kan bli forkjølet. Det trekker, ja. Robert, det er et pengeskap.
flott. Hvis det skaper penger, så synes jeg vi bare skal la det fortsette. Nei, det er pengeskapet, det som ble ranet. Det kan ikke ha blitt ranet. Det står jo der, jo. Nei, de tok det som var inni. Hvem? Tyven! Jeg holder ikke ut lenger. Vi må gjøre noe for å hjelpe dem. Hvordan kan Peder hjelpe Kari og Robert uten å blande seg i arbeidet deres? Følg sporene! Ja, sånn kan man vel også gjøre det. Sa du følg sporene? Det må jeg vel ha gjort. God idé! Det er noen spor her, kom! Jeg mente de andre sporene. Tyven slipper unna. La oss kikke nærmere på pengeskapet mens de er borte. Saken er oppklart! Woohoo! Ser ut som det var en kattetyv som var på ferde. Ok, hvor har du gjemt gryna, Timmy? Snakk! Mjau. Det er bare en vanlig katte. Jeg skulle ønske vi kunne få hjelp av noen som vet hvordan man gjør dette her. Noen som... Hei, venner. Trenger dere hjelp? Ja! Det ser ut som noen har brukt nøkkelen til å åpne pengeskapet. Hei, det var en fremmed som spurte meg om nøkkelen i går. Han virket litt luskete. Jeg tror navnet hans var Leif. Det høres ut som den beryktede innbrudstyven Luskeleif. Luskeleif? Flaks at jeg ikke ga ham nøkkelen i går. Jeg ga den til en av herr ordførers venner. Han sa at han ville gi nøkkelen til herr ordfører, så han... Vel, vi vet i hvert fall hvem tyven er. Hei, jeg trodde jeg ga Kari og Robert ansvaret for nødsituasjoner. Den jobben var for tøff for oss, så vi ba Peder og Birgitte om hjelp. Det gikk kjempebra, og for en lettelse. Jaså? Så hvis noen ikke vet hva de skal gjøre, kan de bare be om hjelp? Selv jeg, byens ordfører? Det stemmer, selv hvis du er ordføreren. Du skjønner? Når din jobb er veldig tøff, og du ikke vet om det vil gå, spør om hjelp, det er ingen bløff, å få en hånd eller dekk eller to. Det er nok av hjelp å få, du må bare be om det. Vær nå ikke så trist, hjelpen kommer til sist. Du vil ikke angre, det var det jeg lærte. Vi er jo her sammen, er sammen på jobb. Tårner seg opp. Wow! Ja, sammen er bedre enn topp. Du prøver på å klare alt selv, og nå er du på dypt vann. Men du har venner, det er et hell. Romlegge skapt av en mann. Vi er jo her sammen, og vi hjelper sammen. Vi er jo her sammen som pepper og salt. Og når vi er sammen kan vi fikse alt. Og ta en vei, slå en vei, vanske min test. Sammen er vi bedre med mødre og fedre. Sammen er vi bedre som vi gjerne vil hedre. For sammen. Du har rett, Kari. Bra samarbeid. Det ser ut som Luskeleif rakk å stikke av mens vi sang. Nå tar vi ham aldri. Filleren, jeg visste at det ikke var tid til et helt musikalnummer. Vel, vi er nødt til å få pengene tilbake. Hva gjør vi? Jeg er helt tom for ideer. Flaks at det er noen som har en. Tunnelen snakker til oss. Herr tidligere ordfører. Ingen tid til alt for lange hilsner.
Jeg hørte dere prate om problemet, og jeg tror jeg kan hjelpe. Jeg kolliderte nesten med Luskeleif for et øyeblikk siden. Gjorde du? Han hadde det så travelt at han ikke engang sa hallo. Nå vet jeg hvorfor. Bli med meg. På min reise for å finne meg selv har jeg heldigvis møtt noen nye venner. Hallo? Sentralbordet? Tut-tut-truls, takk. Det ser ut som at herr ordfører har en plan. La oss håpe at de nye vennene hans kan hjelpe ham å gjennomføre den. Ha! De stakkars dustene kan ikke måle seg med Luskeleif. Kanskje jeg kjøper meg noen fine julkapsler? Eller kanskje litt iskrem? Eller kanskje noen julkapsler fylt med iskrem? Sjokoladeis med peppermint? Har du det travelt? Ah, kom deg vekk! Jeg kan gjøre dette hele dagen. Synd at jeg kun skulle brukes som avledningsmanøver. Hæ? Ta-da! Hva i alle? Kjør inn til siden, luring! Luskeleif stopper ikke for noen! For fort! Ok, gjerde, gjør jobben din. Du er anholdt, Luskeleif. Ordføreren selv er her for å utmåle straffen din. Luskeleif, som tidligere ordfører inndrar jeg herved nøkkelen din til byen. Takk, der fikk jeg jammen en lærepenge. Da kjører jeg bare videre, jeg. Ha det! Ikke så fort, Truls. Der tok dere meg. Og stikk fra byen, og sett aldri hjulene dine her igjen, din ikke særlig snille person. Navnet ditt er sikkert ikke fransk engang. Enda en bråkmaker skremt til rette. Han Luskeleivs kriminelle dager er forbi. Og vi kunne ikke ha gjort det uten deg, herr ordfører. Jeg mener herr tidligere ordfører. Å, Birgitte, det er godt å være sammen med dere to igjen. Jeg gleder meg til å se hvordan min gamle by har det. Min elskede by. Jeg håper den nye ordføreren har passet godt på veiene. Dette kan ikke være bra for støtdemperne. Saken er avsluttet. For godt. Jeg er så glad for at du er tilbake. Ting har virkelig gått i oppløsning her i byen. Jeg er nok ikke en så god ordfører som jeg trodde at jeg var. Men til slutt fant du ut hva en klok ordfører ville ha gjort. Ja, be noen som er mer erfaren om hjelp. Herr tidligere ordfører, for eksempel. Det gir meg en idé! Herr tidligere ordfører, vil du være min varaordfører? Det vil jeg gjerne. Og det første på dagsordenen min er for alle de hullene fylt med kjære. Men kjære lukter så vondt. Katastrofekråka hadde en god idé angående det. Hadde jeg? Ja, du sa vi kunne blande tjære med vaniljekrem. Det tror jeg vil lukte godt. Vaniljekrem? Jeg elsker vaniljekrem. Ja, da kan du hjelpe graveren med å fylle hullene. Av sted med dere. Magnifikk! Genial idé, katastrofekråka. Er det? Hei, da er jeg vel ikke så udugelig likevel. Du har aldri vært udugelig. Du måtte bare lære at gode ledere ikke sjefer folk rundt. De får alle til å samarbeide. Men gode ledere sjefer ikke folk rundt. De får alle til å samarbeide. Det var det jeg nettopp sa, katastrofekråka. Og jeg er enig. I tillegg sier jeg opp. Du kan være ordfører igjen, herr ordfører. Men før jeg går, så gir jeg Peder og Birgitte jobbene tilbake. Kjempebra! Og det var det siste katastrofekråka gjorde som ordfører. Og han trengte ikke engang hatten sin for å gjøre det. Herlig. Ordføreren tilbake på sin post.
Og alle jobber sammen for å gjøre bygatene både sikre og velduftende. Fremragende arbeid, Benny. Litt mer der borte, Petter. Og jeg har endelig innsett at jeg har et formål. Jeg kan lede et team til å oppnå hva det skal være. Hør etter, medborgere. Som min første nye lov som ordfører, gjenoppretter jeg herved alle mine gamle lover. Så alt sammen er normalt igjen. Ja! Bra, takk! Dette må vi feire! Vet du hva, Ronja? Kanskje jeg ga opp for tidlig. Jeg kan fortsatt se meg selv som resebil. Morsom liten ordfører. Morsom liten ordfører. Morsom liten ordfører. Og de danset alle sammen til langt, langt ut på natten. For som det viste seg, så hadde eks-ordfører Katastrofekråka fortsatt en lov som sto ved makt. Ingen leggetider! Du finner venner i vår by. Om du er født her, om du er ny, spør å få en hjelpende hånd. Her har alle sterke bånd. Hver gang Birgitte slukker en brann, bistår Peder alt han kan. Man får til mye med litt hjelp. På sitt vis er alle en helt. Vi er helter hver natt og dag. Vi redder dagen, vi kan vårt fag. Vi kommer med en hjelpende hånd, og sammen utgjør vi et heltetår. Vi er helter hver natt og dag. Vi redder dagen, vi kan vårt fag. Aldri alene, for vi holder sammen. Vi er helter hver natt og dag. Hver natt og dag.